Låten ble til med at bøndene skrev et utgangspunkt. Og vi hadde jo blitt enige om at alt jeg ser skulle bli titlen, og det var jo din sønn som fant på. For tull? Ja, ja, han sa det vel egentlig for tull, ja. Ja. Men så syntes vi begge at det var en glitrende idé. Ja, vi gjorde det. Og så ble vi enige om at vi måtte ha en ny låt til dette her. Det hadde vært gøy å lage en låt som vi har gjort sammen. Vi har aldri gjort en sånn ordentlig duett før. Vi har sunget sammen på... Vi har vært på turné sammen før, sammen med andre, men vi har liksom aldri laget en ordentlig duett. Og det ble jo mange av nå, og den ble jo første single som Bjørn har lagt da. Og så har jeg skrevet, meg og Caroline har skrevet mitt vers. For da gjorde vi det sånn. Jeg startet med å lage en låt. Jeg ble i overkant inspirert. Egentlig så var det tanken at vi skulle holde på litt sammen og kaste ball, men så ble jeg overkant inspirert. Og lagde han så å si ferdig, men åpnet for et vers av Sigvart. Så sendte det til han, og så ble han litt fortumlet, tror jeg. Jeg tenkte det kom litt bardust på. Kom litt bardust på, men så tenkte jeg, det skal jo ikke stå i veien, for låten var jo syk fin. Men det jeg gjorde var at jeg ble så inspirert at jeg skrev en annen låt, som da kommer som single neste år. Og det er en kjempefin låt. Og der fikk jeg gleden av å skrive et vers. Så sånn var det dette utviklet seg til å bli, ikke bare en sang, men to sanger. Endte opp med et deilig demokrati. Ja. Kreativt samarbeid, vil jeg si. Mm-hmm. Og sangen, den handler om, altså den første singelen som er ute nå, som heter Alt jeg ser, den var egentlig tenkte jeg at her må vi tøysa litt. Mm. Og være ironiske med at vi begge to har ufattelig mange sanger som handler om behovet for å bli sett, og det å se, altså det er jo forholdsvis narsisistisk del av oss som er ganske framtredende i mye av det vi har skrevet og sunget. Så da tenkte jeg, det må vi gjøre noe morsomt med. Men så begynte jeg å skrive, og så fant jeg ut at dette her kan jo egentlig bli en sang som handler om et eller annet som er meningsfullt. Mm. Og det synes jeg det ble. Det ble jo kjempefint, og det ble jo om å se ting på en ny måte. Ganske vanskelig, se ting fra en annen synsvinkel. Men det er vel kanskje noe som vi vil lære oss, at det er andre der ute som kan ha rett. Ja, dessverre. Ja. Altså, av og til. Jeg må i alle fall si at vi tror det. Ja. Mm. Av og til så er det faktisk sånn at noen av de er dypt uenige med, og har vært dypt uenige med, etter hvert så skjønner jeg at kanskje det hadde noe for seg. Ja. Vi prøver i alle fall å spille, eller late som om vi er veldig åpne for frisk og nye, annerledes synspunkter på ting enn det vi selv har.